Nå skal jeg prøve å lage litt mer klarhet for deg i forhold til uttrykket remediering. For i utgangspunktet så var det uttrykket veldig vanskelig for meg å forstå, og derfor skal jeg prøve å hjelpe deg å få litt mer forståelse av ordet remediering. For det er det du skal gjøre i denne modulen. Du skal remediere en tekst fra en teksttype til en annen, eller gjerne til flere teksttyper. Som utgangspunkt skal jeg ta en kjent og kjær figur, nemlig Peter Pan. Peter Pan, han dukker opp for aller første gang i The Little White Bird som en karakter i et kapittel i en bok. Det skjedde i 1902. Og i 1904, da opptrer for aller første gang Peter Pan i et skuespill som heter Peter Pan. Det de fleste av oss kjenner, det er det vi ser her nede nå, Peter Pan og Wendy, som kom ut i en bok i 1911. Det du ser på skjermen nå er coveret fra 1915. Og altså, det første som skjedde var altså i 1904 at Peter Pan og Wendy, det var en teaterforestilling, som da på en måte ble gjort om til en bok. Og det er da et veldig godt eksempel på remediering mellom forskjellige medier. Hvis vi nå tar utgangspunkt i Peter Pan, så kan det da bli utgangspunktet for et teaterstykke eller motsatt. Og da har vi remediert fra mediumet bok til mediumet teaterforestilling. Denne Peter Pan-boka har jo også blitt gjort om til film, og da har vi remediert fra bok til film. Det kanskje de fleste av oss kjenner, det er jo Disney sin tegnefilm av Peter Pan, der boken er gjort om til tegnefilm. Peter Pan har også blitt remediert til dataspill, og den har også blitt remediert til fornøyelseparker, og så er det sikkert flere ting som denne figuren og denne boka har blitt remediert til. Som kjent, kjært barn har mange navn, og det er mange uttrykk som nesten betyr det samme som remediering. Vi har et knippe av det her. Rekontekstualisering betyr mye av det samme. Adaptasjon. Medieadaptasjon, unnskyld. Vi har transmediering og datamediert. Alle disse uttrykkene beskriver det å gå fra en type medium til et annet, eller fra en teksttype til en annen. Og i dette studiet velger vi å falle ned på uttrykket remediering, synonym med de andre. Hvis du noterer teksten under denne videoen, så vil du se at det finnes noen nyanser på disse uttrykkene. Men vi velger nå å holde oss til uttrykket remediering. I eksempelet knyttet opp mot denne modulen så tar jeg utgangspunkt i hvordan jeg remedierer et papirkompendium over til en app og også over til en e-bok. Og jeg viser vel også hvordan man remedierer det fra et papirkompendium over til en ren film. Så noe jeg vil at du skal ta med deg på din vei, jeg vil at du skal utnytte teksttypenes egenart på best mulig måte. Men bruk flest mulig teksttyper i produktet ditt for å vise at du kan håndtere de forskjellige teksttypene. Men tilpass bruker slik at teksttypene bruker og gir en pedagogisk merverdi til produktet. Så hvis det mer enn nok fungerer med å si det som tekst, så er det ikke sånn sett nødvendigvis å gå over til lydfil. Men et veldig godt eksempel er som jeg bruker på min e-bok, det er at i det originale kompendiet så står det en tegning av hva en halvsving er, men det er veldig vanskelig å forstå hva en halvsving er. Derimot, hvis man da viser en video der man gjennomfører og forteller hva man gjør i en halvsving, så har det tilført en pedagogisk merverdi ved å bruke video i remedieringen fra kompendium til video.